I 2024 så var det 727 mennesker som tok sitt eget liv i Norge. Det er mennesker fra alle kulturer, alle aldersgrupper, alle sosiale lag. Kvinner, menn, det skjer overalt. Og 727, det er langt flere enn antallet som døde i trafikken, antallet som døde i narkotika og rusbruk, og som døde i drukning til sammen. Så det er et stort... Jeg tror at menn og gutter sliter mest med å ha rom til å uttrykke seg, og ha den selvforståelse. Jeg har jobbet mange år med barn og med voksne, og jeg ser det er en stor forskjell i hvordan gutter kan fortelle om problemene som de opplever. Og for eksempel hvis det er en gutt som gråter for mye, så det er mange som synes at han bør være tøffere, eller hører ikke sånn empatisk på problemene hans. Og det gjelder også for en mann. Hva kvinner og menn prater om når de først prater. For selvmord det er der at det trengs å snakke om problemer, følelser, ikke hvilket bil du kjører, eller hvilket fotballag du heier på. Så det er hva du snakker om. Hva jeg tenker gutter og menn sliter mest med, at de ikke finner sin rette plass i samfunnet. Tidene har forandret seg, de trenger å finne sin rolle i vårt nye samfunn. Mange kanskje har de gamle, tradisjonelle rollene i hodet, mens samfunnet har gått en annen vei, så blir de forvirret på hva er det som forventes av dem. Det er ting som du blir opplært til at ikke er mannlig å snakke om. Du er ikke mann nok hvis ikke du kan stå opp for deg selv. Og det legger et enormt press på mannen for å være vellykket og en med det andre. Du har ikke følelser, og du skal klare alt. Mannen klarer ikke alt. Men han må få lov til å tenke det. Hvis det skjer vold mot kvinner, så har vi lavterskel. Men hvis det skjer mot menn, så har vi også det er ikke så farlig. Når menn blir utsatt for vold fra kvinner, og da har jeg opplevd og har erfart at de blir ikke sett som ofre. Folk tar det lett, sånn, ikke så tungt som hvis det er kvinne som er utsatt for fysisk eller psykisk vold, så er vi veldig på med en gang. Men med menn så er man litt avslappet forhold, og de får ikke så mye hjelp hos det offentlige heller. Menn er ofte mer alene når de er voksne, og kanskje litt lengre hjemmefra noen ganger. Så da har de ingen å dele med hvis de kunne uttrykke følelsen. Så jeg tror det er det som de sliter mest med. Tenk, hva kan vi gjøre for våre gutter? Våre gutter, de guttene som er i deres familier hjemme, hvordan kan vi sørge for at når de vokser opp, at de får en kultur som kanskje ikke er fullt så dominert av de verdiene som vi var inne på før, som gjør at menn ikke ber om hjelp. Ja?